Ja, du är ivrig upptatt med telefon, Jon. Ja, det är det. Det är lite som att få kontakt med Morten Djupvik som har kontakt med Petter. Vi driver inte ringa på någon ihop. För han var kett igår och så vill vi höra om situationen idag för det avklar. Det vill väldigt gärna avklara det för resten av veckan då. Han Thomas är lite kett han nu. Ja, han är ute med att träna först upp idag. Så är vi spänt på hur kroppen svarar. Det vill då avgöra för han på när han går. Ja, det är ju inte något vits i att forcera det här. Ja, det värsta du gör nu vet du, det är på ända förhållsvis tidigt i säsongen. Det är hvis du tränar med något i kroppen så du ser något som sätter sig fast. För då kan du spolera resten av säsongen. Så nej, vi tror vi ska få orden på det. Men det var lätt att komma under NM. Så till VM i hvert fall så är det fit for fight. För VM är det fit for fight vet du, och det är klart att ett förkördes får du genom vintern och det var uheldigt för NM. Men samtidigt så kommer man faktiskt inte så ubedeglig i förhåll till VM hvis det först skulle bli förkördes. Ja, så, men vi hoppas ju att det blir att så där Nordsjögutan. Ja, vi tror, vi är faktiskt optimister och vi är ganska säkra på att Thomas går en eller två dagar. Och så är vi spänt om vi får det klar, Petter då. Ja, jag hoppas det. Ja. Ja, och du är på plats. Jag är på plats här på Steinkjer i regnvær och det är ju inte något nytt, men det är ju jävla fina förhåll här och trasse och allt ihop, så Bjarte har sett på nå. Ska du gå själv? Nej, men jag ska sekunder förhoppningsvis allihop. På ute löpa och så får vi nog se det går. Men har du några favoriter här nu? Favorit idag är Sundby och Rønning, så det är vi artig att se hvordan Oddbjørn gjør det. Och han ska ju kvalificera sig till VM. Det? Ja, han gick kryssade för nu Petter Skia kan gli idag, så då gör de det så blir det i vart fall tredje plats på han. Ja, vi hoppas det. Vi får se. Det regner et klister på taket for noe, så legger vi fortsatt universal. Rekner med kanskje at vi må trekke inn i litt rann på røya da. Men universal klister brukte jo jeg var bare for amatører. Jeg tror nok til at det er det som er basis i det som brukes mest i World Cup og i store renn i hele tatt. Det er et godt klister. Og det skal legges på for hånd? Legges på for hånd, ja. Det skal være håndverk. Da. Så må vi som regel ta igjen den. Når de setter seg litt vekk. Det er ikke ja, og her er det enda mer klister. Ja, det går jo det som om blandingene. Litt større for skjærlene, tror jeg ikke. Hva er det sin ski de holder på med nå? Nei, jeg spiller for team NTNU. Det er Sønn og NT som er med der. Du er team NTNU? Ja, det er noen studenter som... Er det klister det går på her også? Det var pålagt med tommelen. Pålagt med tommelen, ja. Det burde være litt varm, kjenner jeg, for den begynner å bli varm tommelen. Ja. Er noe til det enkleste fører å smøre til dere som holder på nå med regn? Og... Ja, det er egentlig det, og det er veldig greit. Ja. Det ser seg noe selv, det blir noe klister. Så. Det er noe å finne en rett blanding. Ja. Spikerveste. Den går på en vei, tror jeg. Hvordan kjente det seg en glimasse? Det var ikke. Jeg holdt inn tilbake med. Jeg synes den gleder ganske bra, ja. Hvor det? Men det er klart det var litt. Det er jo litt sug, da. Da har jeg funnet en sponsor her. Hva er det du representerer, og hvem sponsorer du? Du er... Jeg representerer Nordmilk på Levanger, Tørmøkfabrikken. Og vi er sponsoren til Ella Rønning. Ja, og Nordmilk, det var vikingmelk. Har det noe med det å gjøre? Ja, det var jo det i starten som var jo en del, men det har vi ikke lenger. Det er flyttet til Tyskland, ja. Men, så vi produserer bare tørrmelk vi da, nå.
vanlig tørrmelk. Ja. Ja, og hva går den til da? Jeg må høre litt om det også. Det går til mye godt, vet du. Sjokolade. Og det Freya og Nidar, og så går det mye til iskrem. Ja, det høres jo veldig bra ut. Ja, og så litt om en eldar da. Hvorfor støtter de han? Jo, for det første er han en kjernekar. Og så bidrar han ganske mye bedriften vår. Jeg er på besøk rett og ned, og juleavlutning og julebordet som får til det. Og så han er en kjempekar, og så han bruker høye. Han er en målbevist mann. Så kjempehjertig å sponse eldar. Ja. Det skal vel, du står jo ute om smørebussen, eller hva vi skal kalle traileren. Mener du at den kommer hit nå? Ja, den kommer her snart. Den gikk akkurat inn nå. Så den dukker vel opp snart inn og henter ski og går ut og test. Ja. Så du får ta en prat med den når den kommer. Da skal jeg plage han jo litt. Ja, du fyrer det. Så er det. Ja, Eldar. Ja. Du har vært på fastlån med bestefar din. Jeg er i Skogsparenes klubb. Hvordan driver deg her? Nå kommer jeg. Jeg har kommet til et bilde på Facebook. Har du gjort det? Ja. Jeg gikk på Facebook, jeg. Jeg er fangruppen. Fanklubben, er det? Ja. Men nå må jeg få lov til å spørre om hvordan tror det går. Du har bare vent nå da, vet du, du får slappe nå. Hvordan tror jeg går i dag nå? Nei, jeg går nok for gull selvfølgelig, men jeg gleder meg veldig og håper det blir et jevnt løp. Men du skal ikke stak? Jeg skal ikke stak, nei. Det tror jeg ikke går. Det har gått an å stake, men det har gått for sent. Jo, men når det klassisk, og så... Nei, det går ikke an å starte. Nei, vi så uhorvelig sterske over kroppen, så det... Men det blir klassisk og diagonal, så i dag blir det ordentlig klisterføre, så det liker vi. Ja, du, jeg skal snakke med deg etterpå at du har vært mester, og du skal gå flere løp og stå der. Jo, jeg skal gå alle planen, så vi får bare se. Ok, da skal jeg plage deg mer, sier jeg. Ja, greit. Ja. Jeg snakket med en Eldar, og han sa at han skulle vinne. Hvordan følger med deg? Ja, hvis han sier han skal vinne, så får vel jeg bli nummer to, ja. Nei, jeg tror han kommer til å være kjempesterk i dag. Han trives sikkert i den type. Han er litt bedre staker enn det jeg er, så her er mye staking. Men jeg skal kjempe med den på klør, jeg, for å prøve å ta den. Men sist lørdag var den uovervinnelig, så jeg får prøve å være litt nærmere i dag. Skoet like hardt? Nei, jeg skal prøve å holde en litt rand, kanskje. Vi får se. Vi får se.